Visions and prayers will never make their innocence look old. Folded eggs could never prevent evil stars from glowing. What we know is what they all know. Somewhere we don't wanna grow. Human roses in the secular silence, I will show you. Statements of disbelief, visions and prayers will never make the innocence look old. Folded hands could never prevent evil stars from glowing. What we know is what they all know, but somehow we don't want to grow. Med over 60 ulike studier i tre forskjellige byer, et inkluderende studentmiljø, gode muligheter for internasjonal utveksling og meget spennende gjestforelesere, er Høgskolen i Østfold et attraktivt sted å studere. Vi tok turen til høgskolens avdeling i Halden, hvor vi spurte studentene hva de selv liker best med sin egen høgskole. Det som er best med høgskolen må være kantina og biljardrommet på IT-avdelingen. Jeg synes læringsmiljøet er bra. Det er flinke lærere og et fantastisk nytt skolebygg. Morsomme forelesere. Fine lokaler. Innebandy. Svømmebassenget. Nei, det som er bra med skolen er at det er veldig enkelt å engasjere seg. Veldig enkelt og morsomt egentlig. Både i form for studentidrett og studentpolitikk. Og det jeg synes er det beste med Høgskolen i Østfold er de nye lokalene. Og så er det et kjempehyggelig sosialt miljø her. Det er mange doer. Det er doer overalt. Det er nærme Sverige. Billig å leve. Og dette sier studentleder Elin Marie Johannesen om studentmiljøet på høyskolen. Det beste med høyskolen i Østfold er jo at man har et variert studietilbud. Man har mange gode linjer man kan gå på. Man kan få høyere utdanning i en region hvor det bor mange mennesker, og man trenger ikke å reise så langt for å skaffe seg det. Det er så billig å studere her. Det er en veldig positiv ting. Samtidig så er det et veldig godt studentmiljø, selv om man er delt på tre og snart to byer, så er det veldig mange aktive studenter som er med på å gjøre det veldig trivelig å gå her. Det må være litt mer liv enn bare å sitte i forelesningssaler på en høyskole. Gutter der ute, her er masse fine jenter, og for jenter, her er masse kjekke gutter. Synes du Høgskolen i Østfold virker spennende? Skolen kan tilby studier innen ingeniør, data, språk, økonomi, scenekunst, samfunnsfag, helsesosial og lærerutdanning. Som rektor ved Høgskolen i Østfold vil jeg gjerne ønske alle nye studenter hjertelig velkommen til høgskolen.